fortalte meg at veien blir til mens man går. Men hallo, hvor er det meningen at jeg skal trå? Og de sier ting går seg til, men jeg vet om flere som går seg vill. Så jeg stopper opp og står helt i ro, hører lyden av det som skjer. Stop.